jeg heter Nina. Dette mitt syrom. Velkommen til serien min, Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan du syr denne jakken. Dette mønsteret er fra hefte 313, det er mønster nummer 51, i Lutherlås-systemet. Jeg har valgt å sy denne jakken i en softshell, som har flis på innsiden, sånn at dette blir en fin jakke i overgangen mellom kalde og varme årstider. Jakken har paspolerte lommer. Jeg skal legge inn et bilde. I filmen viser jeg sånn raskt hvordan du gjør det. Jeg anbefaler at du ser den helt egne filmen jeg har på paspolerte lommer, og gjerne at du syr en prøve før du går i gang på stoffet. Hele belegget rundt her har jeg håndsydd, fordi at jeg ikke ville ha enda en stikning på jakken. Jakken er veldig enkel og grei å sy. Den er veldig rett i fasongen. Du kan vurdere om du vil gjøre en sånn full bust adjustment, FBA, eller som vi kan si på norsk, en tilpasning til stor byste, for den er veldig rett. Men for meg så ble dette en veldig, veldig fin jakke. Så da går vi i gang. Når det gjelder plassering av lommene, så må du på en måte ta på deg mønsteret ditt. Så feste til skulderen min knappenål. Pass på at mitt foran er midt foran. Og feste min knappenål i siden, sånn at det ikke forskyver seg. Og så tar du hånden inn liksom der hvor det føles naturlig for deg å ha hånden når du skal ha en lomme. Så jeg har gjort dette på meg selv, og kom til at hånden min var komfortabel. Og sånn, ser dere nå? Sånn. Så tok jeg en blyant og merket over og under med en prikk. Og så tegnet jeg bare omrisset rundt hånden min for å få sånn cirka omtrent vinkel på den lommeposen som jeg trenger. Da skal jeg vise dere mer av den på tegnebordet. Jeg har da funnet ut at min lommeåpning skal være mellom de to punktene der, så jeg kan tegne det inn som en rett strek. Det var der jeg hadde liksom toppen og bunnen av min hånd. Jeg har satt inn glidelåser her som er 15 cm lange, så jeg på en måte bare justerer de omtrent sånn at min håndåpning er midt på. Så da går glidelåsen fra dit til dit, sånn. Så her kommer jeg til å ha en lommeåpning, og så skal jeg i tillegg ha en lommepose. Og den som er sortert i mønsteret, den ser sånn ut. Vi kommer til å sette den inn litt innenfor. Men i forhold til min hånd, som går litt mer ut, nå legger jeg den 2 cm innenfor. Dette inn sånn. Vi trenger 2 cm ekstra her når vi skal gjøre dette. Men i forhold til lommeposen og min hånd under, sånn, så ser du det at det her, for det første her, så er jeg redd for at hvis jeg ikke bruker glidelåsen, så kommer ting til å falle ut. Så jeg vil nok ha den, noe sånt. Kanskje runde den litt bedre her nede da. Sånn. Sånn blir det. For dette må du på en måte prøve, og så hvis du er en som bruker lommer og trenger å ha lommer, så sjekk med hånden din. Og hvis det ikke er så farlig for deg, så må du jo gjerne bare bruke den som er i mønsteret. Men jeg tenker det at når vi først lager denne jakken, så kan det være greit at vi har alle muligheter. Så jeg tror da at dette blir min lommepose. Når du har gjort dette og tilpasset lommen, så må alle deler klippes opp og legges til sømmen. Og før vi begynner å sy sammen, så skal vi sy lommen på dette stykket. Det er mye lettere å gjøre det når vi bare har et lite stykke å forholde oss til, i stedet for hele jakken. Så da begynner vi med det. Jeg holder på å planlegge hvordan jeg skal sy fast belegget på denne jakken. Og belegget mitt, det kommer altså til å bestå av belegg nederst, foran og bak,
Og så blir det belegg opp langs hele kanten her med glidelåsen. Foran halsåpningen, bort i nakken og tilbake igjen. Så det jeg har lyst til å gjøre når jeg skal sy dette fast, det er at jeg har lyst til å ha sydd fast hele belegget som en egen del. Og for å få det til, så er det egentlig greit i skuldersømmene her. Det er greit i sidesømmene her, og bak så kommer jeg til å klippe det i ett. Altså jeg kommer ikke til å dele det. Jeg kommer til å klippe belegget til bakstykket som ett stykke. Men her foran skal vi gjøre et lite triks, for her kommer jeg til å stoppe belegget nedover hit. Da skal jeg vise hvordan jeg tenker å gjøre det. Så her har jeg delen min til belegget foran. Og her har jeg forstykket mitt. Så for at dette skal holde seg på plass nå, jeg kan egentlig bare bruke noen knappenåler, for nå er det viktig at det kommer rett ut nede. Nå nåler jeg mønsterdelene mine sammen, sånn at det ligger helt flatt. Jeg vil også se at jeg ikke har kuttet rett lengde på papirstykket her, og det er fordi at jeg ikke er ferdig med selve jobben her. Sånn. Og så har jeg da belegget til forstykket mitt her, og da kan jeg jo gjøre det samme. Da nåler jeg det fast her borte. Sånn. Det jeg ønsker nå, er en søm som skal gå rett bort her. Så det betyr at på denne delen her, hvis jeg markerer den ordentlig da, sånn, så ønsker jeg å sy sammen dette med 1 cm sømmål. Det skal jo være rett, så sånn. Da kan jeg klippe her, og da har altså belegget på forstykket fått rett fasong. Men når jeg skal sy fast her, så trenger jeg også 1 cm sømmål på beleggsdelen her. Så det må jeg legge til. Jeg kan jo kanskje bruke den, for det sømmene der skal jo ikke gå lenger ut. Det skal gå opp der og 1 cm, så jeg kan bruke den delen jeg klippet av. Sånn. Og så skal jeg altså tegne inn 1 cm opp her. Se hva jeg holder på med nå. Sånn. Så skal jeg tegne 1 cm opp her. Der. Så kan jeg klippe over her, og så skal vi sjekke. Nå tar jeg av knappenålene mine. Og det vi skal gjøre når vi syr, det er at vi skal legge disse, denne må jeg rette av her, sånn. Det er at vi skal legge disse sammen, som du ser. Den var sånn. Så de skal altså sammen rette mot rette. Sånn. Og så skal vi sy da en søm. Vi kan jo stikke en knappenål der, inn 1 cm. Der. Der. Litt vanskelig å se. Sånn. Og når jeg da bretter den riktig, så kommer det til å stemme her nede. Så det er sånn jeg kommer til å klippe belegget. Og det som er litt spesielt da, det er at beleggsdelene foran, de kommer til å se slik ut. Dette blir jo da skjult i sømmene inni belegget etterpå. Og jeg skal sy i softshell, så jeg trenger ikke kaste over her når jeg holder på. Det neste vi må gjøre, det er å klippe delene fra hverandre. Og det er jo veldig enkelt. Det er jo bare å klippe langs disse strekene. Ja. La oss sette noen merker så vi vet hvor vi skal lime de sammen igjen.
Sånn. Så vi klipper langs strekene. Så må vi legge til sømmen. På denne jakken så har jeg valgt å ha 1,5 cm sømmen, for jeg liker det når jeg syr yttertøy og har litt gå på, så kan jeg heller klippe det ned etterpå. Så jeg legger til 1,5 cm her, og dette er rett linjer. Sånn. Sånn. Og så liker jeg å markere da disse strekene helt ut til kanten. Nå laget jeg de litt lange, sånn at jeg kan legge linjalen langs etter der, og strekke de helt ut. Og det jeg også gjør, det er å bruke en sånn for å merke mønsteret mitt. Så det er jo en hullemaskin som lager sånne merker. Og da kan jeg se inni her streken min, sånn at den treffer akkurat på streken, og akkurat på streken der, og akkurat på streken. Jeg må jo se. Der. Sånn at når jeg legger disse mønsterdelene nå på stoffet, så kan jeg bare ta et merkekritt og merke disse, og da skal de stemme overens med de merkene jeg får herfra, og her må jeg også legge til sømmen. Så da gjør jeg det på alle delene på forstykket og på bakstykket. Jeg klipper de fra hverandre, og så legger jeg til sømmen. Jeg har klippet ut alle delene til jakken min. Jeg har festet delene sammen med klyper, for jeg ønsker ikke bruke knappenåler i dette stoffet i tilfelle jeg stikker hull i det. I tillegg til stoffdelene så trenger jeg en anorakksnor til hetten. Til hetten så trenger jeg også maljer, som jeg skal feste på ganske sent i prosessen. Og så har jeg kjøpt 2 sånne til å ha nederst på anorakksnoren til pynt. Og så trenger jeg glidelåser til lomme og til selve jakken. Og til jakken da så har jeg valgt å gå for en glidelås som har 2 glidere. Nå skal vi se. Så tenkte jeg skulle si at hetten er under her sammen med belegget. Den skal ha maljer. Men jeg er usikker på plasseringen av maljene, så jeg ønsker først å sy hetten, og så skal jeg ta den på for å sjekke hvor jeg ønsker å ha maljene. Sånn. Jeg viser nå hvordan vi syr i den passepoilerte glidelåslommen. Jeg la jo hånden min her og markerte punktene til akkurat på håndleddet. Og jeg har en glidelås på 15 cm, så det jeg gjorde mellom de punktene her, så trakk jeg en rett strek for å få rett vinkel. Så tok jeg glidelåsen min på 15 cm og markerte inn på mønsterdelen. Så har jeg lommeposen som skal være inni, og der har jeg gjort det samme. Der har jeg også markert de 2 punktene her, med 15 cm avstand, fordi at det er 15 cm fra dit til dit. Så overfører jeg markeringene på stoffet. Nå skal vi se. Det har jeg gjort her. Dette er altså høyre forstykke. Så mellom der og der skal jeg ha glidelåsen på jakken. Og jeg har gjort markeringen her og her på lommeforet.
Og til syvende og sist nå så skal jeg brette her, og så legge den på plass og sy. Men før jeg gjør det, så skal jeg gjøre noen markeringer på stoffet. Jeg markerer midtlinjen til glidelåsen. Det er der hvor tennene til glidelåsen skal være. Så har jeg funnet ut at når jeg skal markere meg ut til hver side, så funker det bra for meg å bruke en sånn linjal som er oppdelt i tommer, fordi at jeg kan bruke 1/8 tomme. Det er avmerket her, og det er det samme som 3 millimeter. Så jeg legger da linjalen sånn at jeg trekker en ny strek, 3 millimeter på oppsiden, og 3 millimeter på den andre siden. Sånn. Der. Sånn, den ble litt langt ut. Sånn. Og så skal jeg markere sluttpunktet. Sånn. Og på den andre siden, altså jeg tar altså utgangspunkt i den rosa prikken. For når jeg skal sy fast lommen min nå, så skal den sys fast langs den ytterste firkanten. Og jeg setter ned stinglengden når jeg gjør dette, så stinglengden min er 1,8 eller 2,0. Du trenger ikke bruke 2,5 her, gå litt ned. Når jeg nå skal feste disse delene sammen, så kan det være litt vanskelig, fordi at jeg ønsker fremdeles ikke å bruke knappenåler her. Så jeg finner da prikken min her og bretter inn, og skal legge den oppå slik. Nå skal den ligge sånn. Og det du kan gjøre, du kan ta noe teip, og bare teipe fast, så arbeidet holder seg på plass mens du syr. Sånn. Det er nesten den letteste måten å gjøre det på, uten å bruke knappenåler. Nå skal jeg altså sy den ytterste kanten først. Sett ned foten og nålen sånn at du treffer midt i hjørnet der du har tegnet. Og du kan feste, men da må du feste med å sy litt fremover, og så litt tilbake og fremover, for du må ikke sy utenfor hjørnene. Det blir tull etterpå. Sånn. Så syr vi rundt hele, og husk at du kan bruke redusert stinglengde her. Sånn. Sånn. I stedet for å feste i hjørnet på den siste, for da synes jeg det er litt liten plass, så syr jeg bare en sånn 4-5 cm bortover her, og da er det nok. Sånn, ja. Pass på at du syr i den samme sømmen som var der. Klipper alle løse tråder. Fjern teipen. Nå skal vi klippe opp
langs den midterste linjen, men vi skal også huske at vi skal klippe ut i en spiss. Så jeg tegner inn en spiss på hver side. Sånn. Klipp et lite hakk. Klipper det bort. På skrå ut i spissen, og så langt ut du kommer, uten å klippe gjennom sømmen. Sånn. Nå skal vi vrenge hele posen gjennom og til baksiden. Og hvis du jobber i et sånt stoff som jeg gjør nå, så er det litt vanskelig, for du kan ikke stryke. Sånn. La oss nå se hvordan det ser ut på forsiden. Den ser bra ut. Hvis jeg nå hadde hatt noen krøller i hjørnene mine her, så hadde det betydd at jeg ikke hadde klippet langt nok ut i hjørnet på baksiden. Da måtte jeg snudd igjen og klippet mer, men dette ser greit ut. Litt av utfordringen nå er at vi skal feste glidelåsen, og nå må jeg bare passe på at jeg fester den riktig vei. For her er lommeposen nå nedover. Så det betyr at glidelåsen min, den skal ligge slik under. Og det er ikke så lett å holde dette på plass mens jeg syr, så jeg gjerne ruller sømmen litt med fingrene. Og setter bare noen klyper for å presse dette på plass. Sånn. Da skal altså glidelåsen min ligge slik, med metallstopperen synlig her, for jeg vil at glidelåsen skal stoppe i metallstopperen og ikke i jakkestoffet, og her oppe skal den ligge slik. Så nå skal jeg ta glidelåsenfoten min, og sy rundt her, og jeg skal holde glidelåsen på plass igjen her, så kan du, hvis du vil, feste med teip. Men jeg har prøvd noen ganger, så jeg er ganske fortrolig med å sy dette uten å teipe fast glidelåsen. Du kan også bruke sånn lim på teipen, på stoffet i glidelåsen hvis du vil, og så på en måte lime den fast i stoffet før du begynner å sy. Men dere skal se det at jeg begynner å fjerne disse med en gang de kommer i veien for meg når jeg syr rundt. Husk at du nå går tilbake til normal lengde på stingene. Så nå fokuserer jeg ene og alene på høyre siden av glidelåsen til å få stoffet til å ligge parallelt med glidelåstennene. Når jeg snur nå, så passer jeg på at glidelåsstoffet ligger inntil hverandre her borte, og at
disse to metallstoppene ligger inntil hverandre. Jeg har ikke lyst til å skyve glidelåsen helt opp der, for da spriker det igjen litt mye. Sånn. Så skal jeg gjøre det samme tilbake igjen. Klipp alle løse tråder, og sjekk at du har fått sydd fast hele glidelåsen rundt. Nå skal vi sy fast den andre delen av lommeposen til første del av lommeposen som er sydd fast. Så du legger de oppå hverandre. Du må gjerne feste med noen klips, for at det ligger flatt. Sånn. Så legger du altså lommeposen ned. Og så bretter du jakkestoffet til siden. Setter syfoten ned, og så syr vi rundt. Og akkurat oppi hjørnet her så kan det være litt trangt. Men i det øyeblikk vi kommer forbi, så er det lett å sy rundt hele posen. Sånn, så er det siste sømmen her oppe. Da er altså hele lommeposen tett, sånn at nå kan vi stikke inn hånden her, uten at det faller ut noe fra lommen. Så den er egentlig grei, men det som er fint nå, det er enten å ta en zigzag rundt hele, eller ta en overlock, og så kaste over. Hvis du skal ha for på utsiden her, eller på innsiden av jakken din, så trenger du ikke det. Alle delene på forstykket og bakstykket som skal sys sammen
gjøres på nøyaktig samme måte. Så jeg viser på en del, og så kan du gjøre resten selv. Her har jeg altså bakstykket mitt, og disse to skal sy sammen her. Så jeg legger de rette mot rette. Sånn. På softshell så bruker jeg ikke nåler, for jeg er redd for å stikke hull i stoffet. Så jeg fester bare med noen klyper. Det jeg skal gjøre, jeg skal sy sammen her med en rett søm, 2,5 mm lengde. Og jeg skal brette sømmene fra hverandre, og etterpå sy en toppstikning, altså en stikning fra den andre siden, på hver side av sømmen, hvor jeg endrer stinglengden til 3. Jeg fester litt i begynnelsen og slutten av sømmen, og syr med stinglengde 2,5 mm. Mitt sømmånd er 1,5 cm. Jeg klipper alle løse tråder med en gang. Og nå skal jeg sy stikningene, så jeg øker stinglengden min til 3 mm. Jeg åpner opp arbeidet, og jeg skal sy stikningene mine fra forsiden. Så jeg må brette ut sømmene på baksiden, og det må jeg ha litt kontroll på hele veien. Og fordi jeg har 1,5 cm sømmånd, så kan jeg ha ganske brede stikninger her, og fremdeles treffe sømmene på baksiden. Dette er en stor jakke, så jeg synes at det er fint her å ha litt størrelse på stikningene, men det mener jeg at de er et lite stykke fra hverandre, at de ikke blir sånn syltynne rett inntil hverandre, som vi vanligvis ellers ville gjort på et plagg. Så jeg har valgt å sy med stikninger som er sånn at syfoten min ligger kant i kant med denne sømmen nedover. Da blir det også lett for å holde en jevn avstand. Bare pass på da at sømmene ligger delt under arbeidet. Nå kan du flate litt med hendene på oversiden. Nå følger syfoten min kanten her. Pass på at når du fester, at du bare gjør det ute i sømrommet, sånn at det blir skjult når vi syr sammen etterpå. Om dette hadde vært et vanlig stoff, så skulle jeg nå sydd stikningen på denne siden og nedover samme vei som jeg sydde den stikningen, sånn at vi ikke får noen forskyvinger. Dette stoffet er ganske lite elastisk, og jeg av en eller annen grunn sliter litt med å følge kanten når den ligger på høyre siden av syfoten min. Så jeg snur her og syr stikningen motsatt vei.
Så sjekker du også på baksiden at sømmene ligger fint her. Og du kan vurdere om du ønsker å klippe ned sømmånene til tettere til sømmen her. Jeg tenker at for min del så er det ikke nødvendig, fordi at de sømmånene nå ligger rett og fint og balansert. Sånn gjør du med alle deler som skal sy sammen. Hetten skal ha et midtstykke som blir sydd på langs hele kanten rundt. Det står at den skal være ca. 40 cm. Dette må du måle. For da jeg målte min hette, så kommer jeg altså opp i over 60 cm. Så dette er bare en indikasjon, mål. Så har jeg kuttet da midtstykket. Det skal være 5 cm mot brett. Det betyr at det skal være, jeg bruker 1,5 cm sømmån, så det skal være altså 13 cm brett. Det står at vi skal sy sammen, og så skal vi sy stikninger på samme måte som vi gjør på de andre sømmene. Så her er det viktig at når du begynner å sy, for eksempel da, fra toppen og ned rundt hele på den ene siden, så må du også sy fra toppen og ned på den andre siden, for dette er en lang søm, så er ikke noe forskyver seg. Når du har gjort det, så syr du stikninger på samme måte som du har gjort på de andre stykkene. Jeg har sydd sammen sidesømmene, sånn at de passer overens i alle trinn. Jeg har sydd sammen med rett søm, og så har jeg brukt en overlock over sårkantene. Det samme har jeg gjort med skuldersømmene. Jeg har sydd sammen med rett søm og brukt en overlock her. Nå er jeg kommet til at jeg skal sette på hetten. Jeg syr den fast til jakken. Når du ser meg sy på glidelåsen nå, så er hettedelen feil. For jeg sydde først på hetten min langs åpningen. Så vær veldig, veldig, veldig nøye at du syr på hetten riktig vei. Men når hetten er sydd på, så syr du på glidelåsen, og det skal jeg vise deg nå. Men det neste jeg nå skal gjøre, det er faktisk å sy glidelåsen. Og da spiller det ikke egentlig noen rolle hvilken side du begynner på. Nå skal jo den ligge nedover sånn. Jeg har tenkt å la den gå. Jeg skal ha et belegg på, ja, ser dere det nå da, når jeg jobber her nede. Her nede, så skal det jo være et belegg med 1 cm sømmån som skal brettes opp. Så det betyr at glidelåsen må starte i hvert fall 1 cm fra kanten. Og den skal ligge med gliderne ned. Og jeg har en glidelås med 2 glidere. Så hvis jeg begynner der, sånn, så syr jeg den nå fast hele veien, og jeg skal ikke vri om og sy en stikning, fordi at det skal jeg gjøre etterpå når jeg skal sy fast belegget. Bare pass på at du har i hvert fall sømmånet ditt pluss litt i avstand fra nederst. Nå har jeg sydd på glidelåsen på den ene kanten, og den går altså opp i hetten. Kommer til å forsvinne inn i der. Når vi skal sy på glidelåsen på den andre siden av jakken, så det er kjempeviktig. Vi har 3 linjer som må treffe. Det er denne til denne og her oppe. Så å få merket de riktig er gjerne en utfordring, men her så har vi helt rette linjer som går på tvers. Så hvis jeg legger den oppå her, og der, gjør det samme her. Her skal linjene ligge helt, og da skal den treffe der. Og det samme her oppe. Den skal treffe rett nedenfor den metallstopperen. Så der. Da tenker jeg at jeg kan være modig nok til å ta glidelåsen fra hverandre.
Ja, det kanskje dumt å gjøre før jeg har lagt den på plass. Sånn. Da har vi en der som skal treffe. Vi har en der som skal treffe. Og vi har en her som skal treffe. Sånn. Da tar jeg glidelåsen fra hverandre. Sånn. Så syr jeg denne fast, og så tar vi en titt. Sånn, og da er det jo alltid spennende å se hvordan det treffer. Vi ser det. Først her nede ser det jo bra ut. Og ja, den er fin. Den er fin. Og den var fin. Det var en lettelse. Det er like spennende hver gang. Flott. Da har jeg vel kommet så langt at jeg må gjøre noe med belegget til hetten. Først nå når jeg har sydd på glidelåsen, så har jeg lyst til å plassere maljene, fordi da kan jeg ta på jakken, og så sjekke hvor jeg ønsker å ha åpningen. Så det har jeg gjort. Jeg har markert det inn på mønsteret mitt, og jeg har strøket 2 lag med strykestabilisering på hver side, hvor jeg skal ha disse maljene. Og jeg har passet på at den stabiliseringen kommer innenfor belegget som skal gå opp til hetten. Så skal du ta på maljer, og jeg går ikke gjennom det i detalj her, for det har jeg en helt egen film om. Men merkingen til maljene kan jo være nyttig å ta. Så du kan fremdeles bruke samme mønsterdel og legge den slik du har lagt den. Og markere. Da dobbeltsjekke at ja, det kommer midt i punktet til stabiliseringen. Sånn. Så bruker jeg en hulltang til å lage hull her. Bare pass på at du ikke tar i mer enn 1 lag stoff, da det er bare i jakken. Sånn. Nå blir det ganske fint. Nå er det på tide å gå i gang med belegget. Og belegget har jeg tenkt å sy fast til en lang runde, som da kommer til å gå opp hetten, ned rundt, nederst og opp igjen på andre siden. Og det betyr at jeg må ta noen tester underveis, for jeg er nødt til å sjekke at det går opp, og at jeg har sydd med riktig sømmånd. Så jeg må sjekke at mønsterdelene mine er riktig. I tillegg så må jeg lage et belegg her oppe til den delen her, for det har jeg ikke laget og tegnet mønster på. For her skal jo belegget komme fra hatten, opp slik. Og så skal det sys fast da en 10 cm her. Så jeg gjør det, og jeg begynner å jobbe meg gradvis rundt. Nederst her har vi 1 cm sømmånd, så de skal ligge oppå hverandre og sys kant til kant der, sånn at den blir liggende slik. Ja, rett. Men greit. Da begynner jeg å sy sammen belegget, og så begynner jeg å klype det fast rundt hele.
Jeg har sydd sammen beleggdelene mine nesten rundt hele. Og så har jeg brukt klyper for å feste det på plass. Og nesten rundt hele. Her oppe har jeg valgt å sy belegget til hetten fast i belegget til stoffet. Det er kanskje ikke den måten jeg normalt sett ville gjort det på. Fordi at jeg ville egentlig sydd hele belegget til hetten ferdig først, og så vrangsydd den inn i belegget til jakken. Men i oppskriften her så skulle glidelåsen gå et godt stykke opp her. Min glidelås er ikke så lang, men det går fremdeles over skillet her. Så derfor så gjør jeg det på denne måten, og så skal jeg feste belegget her inni sømmen til nakken etterpå. Jeg har festet belegget mitt helt opp her til hettebuen begynner, og det jeg har gjort på begge sider, det jeg ikke har gjort nå, det er å sy fast den siste biten her. Så det har jeg tenkt å vente med, for i tilfelle noe forskyver seg, så kan jeg justere meg inn her på denne. Så nå begynner jeg med glidelåsfot og syr begge sidene som har glidelås. Og så tar jeg vanlig syfot og syr rundt nede. Når jeg har gjort det, så kommer vi tilbake igjen. Jeg har sydd belegget fast rundt hele, og så helt opp hit hvor jeg sa. Så hvis jeg nå bretter ut her, så kommer altså glidelåsen frem, og det er sånn den kommer etterpå. Så jeg skal til slutt, ikke til slutt, men etter vi har gjort dette trinnet her, så skal jeg ta og sy en stikning rundt hele. Her oppe har jeg nå felt inn den 10 centimeteren, for dette stemte heldigvis. Og så har jeg brukt klyper rundt, så nå det siste jeg skal gjøre det neste jeg skal gjøre er å sy belegget til hetten på plass. Sånn. Da har jeg sydd belegget på hetten, og egentlig rundt hele. Så nå skal jeg skråklippe hjørner og vrenge rundt. Og så skal jeg sy den stikningen som jeg har tenkt å ha inntil rundt hele, men jeg skal treffe et stykke inn på stoffet. Så det er ikke så farlig at den er altså så langt ut mot kanten som mulig, men det må bare være en jevn avstand til hele. Og jeg bør egentlig da vurdere om jeg skal faktisk bruke samme sømmåne, så jeg har gjort på stikningene her, at jeg legger foten med en fots bredde fra stoffkanten. Det kan kanskje bli litt fint. Så kjører jeg samme avstand på hele. Så det tror jeg skal gjøre. Jeg har nå sydd en stikning for å holde dette sømmene på plass, og for å holde belegget på plass og holde sømmene nede. Når det gjelder dette belegget her, så tror jeg kommer til å sy det til for hånd langs hele jakken. Også her nede. Men oppe med hetten så går ikke det. Her må jeg sy rundt for å lage en løpegang til snoren vår. Så da tror jeg det beste er om jeg syr fra vrangen, for da kan jeg følge kanten rundt hele. Så da gjør jeg det nå. Vent litt. Jeg tror jeg faktisk skal legge inn jeg skal legge inn snoren min først. Det går alltid an å tre denne snoren til slutt, men jeg synes alltid det er mye enklere hvis den faktisk ligger inne i utgangspunktet. Bare passe på at den er lang nok. Sånn. Sånn. Da syr jeg altså langs kanten her. Jeg har sydd sammen ermene, jeg har kastet over min overlokker, og jeg har satt et stort kryss på det som er bak mot ryggen. I mange tilfeller når man syr ytterplagg, så er nemlig denne kurven på ermetoppen
så lik foran og bak at det nesten ikke er forskjell. Og da er det vanskelig å finne ut av det etterpå. Så jeg har også sett når jeg har prøvet denne, at jeg synes egentlig ermehullet er litt lite. Jeg tror det at hvis jeg har en strikkegenser på under her, så blir det litt trangt. Så, når jeg legger ermet mitt hit, så ser jeg det at ermet mitt er jo mye større enn den ermehullsåpningen. Så i stedet for å rynke ermet inn i ermehullsåpningen her, så kommer jeg til å sprette ned sidesømmen, sånn at jeg får plass til hele ermet akkurat sånn som det er. Og jeg føler at det ikke er noe problem, for denne jakken har jo så godt som et primærsnitt. Det er jo ingen fasong egentlig på jakken. Den er, rent bortsett fra den buen der og den buen der, så er det firkantete biter som er sydd sammen. Så det kommer jeg til å gjøre. Jeg spretter meg altså ned dit, og så setter jeg inn ermet. Hei, har du vært med helt til nå? Da håper jeg at du vil abonnere og klikke på den lille bjellen, sånn at du får varsler. Så ses vi snart.